tilbake igjen, hei, med den fjerde episoden i denne samtalen med Halvor Moxnes. Vi avsluttet jo litt brått sist gang, og da var jo vi på Galaterbrevet 3.28, og vi så på disse parene som var satt opp med jøde og greker, slav og fri, og kvinnelig og mannlig. Vi ser vel at den likestillingen mellom menn og kvinner tok jo veldig lang tid før vi begynte å oppfatte Galaterne 3.28 som av at det handlet om reell likestilling mellom mann og kvinne. Hva tror du er grunnen til det? At det er liksom det parforholdet der mellom mannlig og kvinnelig er blitt stående igjen og tatt så grådig lang tid før vi har begynt å akseptere likestilling i religiøse miljøer? Jeg tror det har å gjøre med noe av det som vi tok utgangspunkt i, at dette var jo i utgangspunkt, skal vi si, en religiøs likestilling i forhold til Gud og i det kristne fellesskapet. Det var ingen da som tenkte på at dette hadde med sosial likestilling å gjøre. Slik at det er jo dette illustrerer jo også at vi alle, enten vi nå har et restriktivt syn på likestilling, eller om for kvinner, eller om vi har et mer sånn positivt syn på det, så er begge parter inne i en moderne diskusjon om Bibelen. Altså at vi flytter Bibelen fra det interne religiøse rommet og ut i samfunnet på en måte som Paulus overhovedet ikke gjorde. Ja. Slik at det er litt viktig å si det der, slik at ikke de som er mot likestilling, at de kan påberope seg, nei, men vi bruker Bibelen riktig. Vi er alle inne i en diskusjon om hvordan bruker vi, forstår vi Bibelen i det moderne samfunnet. Jeg tror at det som skjer er at når Bibelen i liten grad styrer det som skjer i samfunnet, så er det enkelte som da vil si, men nå må vi ta kontroll over situasjonen. Og det vi kan kontrollere er kjønnsroller, ja, i ekteskap, familie og også internt i menigheten. Det som skjer i samfunnet kan vi ikke kontrollere, men vi kan kontrollere det vi selv har liksom herredømme over, og så lager man en liten, jeg vil kalle, en boble av et alternativt samfunn, og hvor man tror at da kommer man tilbake til noe av det som var historien, det bibelske. Det var en amerikansk bok som kom for noen år siden, som het The Way We Never Were, skal vi si, det som aldri har eksistert. Det var en beskrivelse av 1950-tallet i USA, og hvordan da etter krigen, at når mennene kom tilbake igjen fra krigen, så ble kvinnene presset tilbake inn i husholdet, inn i kjøkkenet, etter at de da tidligere under krigen hadde måttet gjøre oppgaver også i resten av samfunnet. Slik at det er med 50-tallet en slags ideal for familieliv og kjønnsroller, hvor kvinnen var presset tilbake i kjøkkenet. Og jeg tror at det er noe av liksom den samme slik det var i gamle dager, og det er stort sett, skal vi si, maks besteforeldrene på sin tid. Ja, for gamle dager, det er en generasjon eller to siden, da var det bra. Ja, ikke sant. Så slik at jeg tror det er en kombinasjon av drømmen om gamle dager og troen på at det er slik som Bibelen mener. Men det som jeg ikke forstår da, jeg møter jo aldri noen som argumenterer hardt og for å si at Bibelen snakker på 250 steder eller noe sånt om slaver. Det må vi innføre igjen.
Det ville det være ingen som gjør nå. Så jeg lurte på da, hvorfor er det spørsmålet om likestilling og likekjønnede forhold som har blitt de store debattemaene nå? Det er akkurat som det er det som på en måte skal bevise at en er bibeltro. For å være slem, så vil jeg nok si at dette har en del med patriarkat å gjøre. Dette har med mannsroller å gjøre. Altså det er jo en sånn mannsbevegelse som er oppstått som en reaksjon på feminismen. Frykten for at mannen ikke lenger har kontroll, ikke lenger er dominerende, ikke lenger har den høyeste inntekten i familien. Det er så mange historisk nedlastede forestillinger om hva som bør være mannens rolle. Og jeg tror at det er uten grunn at det nok er flest menn som er motstandere av likestilling for homofile og lesbiske. Slik at dette rører på en måte ved balansen i samfunnet, slik mange oppfatter det. Og derfor så blir det en sånn kjempeviktig sak. Og så er det altså da at når man har mistet på en måte hegemoniet for hva Bibelen ville si om verdens skapelse, om hvordan verden skal styres, som autoritetsforhold i samfunnet. At man opplever at Bibelen blir oppfattet som irrelevant, så er dette med å fokusere på kjønnsroller og kontroll av seksualitet, tror jeg oppfattes som det er det vi nå kan forsøke å kontrollere. Litt fascinerende, for jeg opplever det veldig omvendt. Når jeg har våget å nærme meg Bibelen i mye større grad å lese hele, alt sammen, og samtidig prøve å lese historier om hvordan situasjonen var når han beskrev, så opplever jeg Bibelen mer relevant enn han var før. Når jeg skulle prøve å forholde meg den til en sånn bokstavlig lesing, da følte jeg det var så mye jeg måtte hoppe over, som jeg måtte være redd for, eller som jeg måtte bortforklare. Så, ja. Ja, nei, men det er interessant, fordi at jeg tror nettopp at hvis man leser Bibelen slik som du da gjorde, så ser man jo hvordan den er blitt til i forskjellige situasjoner, og reagerer på ulike situasjoner. For eksempel da eksilet i Babylon. Og da kan vi jo lese både de salmene og profetordene som ble skrevet om dette, som et eksempel på hvordan opplever folk å bli tvangsflyttet. Hvordan opplever de å være flyktninger? Ja. Hvordan opplever de å miste kontrollen over sitt eget liv? Og så da møter vi dem som mennesker som er fremmede for oss, men som allikevel formidler noen erfaringer som vi kan skjønne. Slik at og hvor vi det blir andre deler av Bibelen som da blir viktige og inspirerende for oss, slik at Bibelen får oss til å tenke, identifisere oss med mennesker, og dermed også få et blikk på hvordan kan vi forestille oss, hvordan er det å være flyktninger i dag, hvordan er det å være i eksil. Så Bibelen får oss til å bevege, skal vi si, følelsene og tankene våre. Og da kommer vi inn på det med Bibelen som grunnlag for likekjønnede forhold og likekjønnet ekteskap. Hør ikke vi det? Det går an å lese den i en helhet og forstå ekteskapet annerledes enn det har vært forstått. Ja,
Og det jo da å for eksempel da lese skapelsesberetningen eller skapelsesberetningene, fordi at det jo to, og det ofte sånn som folk selvfølgelig ikke vet, fordi at det har ingen lærere på folkeskolen fortalt dem, at den første, det jo dette med mennesket som er skapt i Guds bilde, og samtidig som mann og kvinne, og som da får oppgaven å bli fruktbare for å oppfylle jorden. Mm. Og så den andre skapelsesberetningen i annet kapittel, om hvordan mannen, Adam, blir skapt først, og så føler han seg veldig ensom på jorden. Det kan vi jo lett skjønne. Og er det jo en fortelling om hvordan Gud har taget ribben ut av Adam, og skaper en hjelper for mennesket, som da blir Eva. Og hvis vi ser på begge disse type fortellinger, så ser vi jo at dette er skapelsesmyter. Dette er slikt som Gilgamesh-eposet i Mesopotamia. Mm. Så alle kulturer, alle samfunn har laget seg myter om hvordan startet verden. Yeah. Og de er ofte veldig vakre og bildrike. Men å mene at disse mytene, det skulle liksom være regler for sosiale forhold mellom folk, det tror jeg er å lese dem på en gal måte. Så dette med at mennesker er skapt i Guds bilde, både mann og kvinne er skapt i Guds bilde, sier noe om verdien til det enkelte menneske. Og dette at det er ikke godt for mennesket å være alene, det jo også et utgangspunkt for, skal vi si, en menneskelig erfaring. Vi kan ikke leve alene. Og hvis vi tenker på hvordan skal vi kunne bruke den type myter, så vil jeg mene at å ta utgangspunkt i vi er alle skapt med Gud billedlighet, og vi trenger alle noen å være sammen med. Det er ikke godt å være alene. Og at faktisk det som binder oss sammen er sympati, opplevelse av fellesskap og kjærlighet. Og da synes jeg at det blir veldig skjevt å si at denne opplevelsen av kjærlighet og seksualitet, det noe som bare mennesker av forskjellig kjønn har rett til og mulighet til. For erfaringene jo at dette har mennesker av samme kjønn også mulighet til, erfaring med og håp om. Og kunne hjelpe hverandre til å slippe å være alene i verden. Så det vil jeg, skal vi si er den kristne begrunnelse for å respektere at også mennesker av samme kjønn har en kjærlighet som fortjener å bli støttet og bli anerkjent og til å bli synlig og ikke noe man skal skamme seg over. Det som jeg har merket også, og etter hvert som jeg har blitt kjent med mange som homofile og lesbiske, og så blir det på en måte problemstillingen så fjern fra meg. Jeg skjønner ikke at det skal være en problem og en sak. Men jeg ser jo at det fortsatt er vanskelig for en del å
like seg selv og akseptere seg selv, og en tenker vel gjerne at i Bibelen så finnes det masse ord som sier at det er feil og ikke lov. Ja, men det er jo derfor vi har denne samtalen, for at vi skal klare å hjelpe folk til å være helt trygge og like seg selv. Ja, og så du sier at i Bibelen er det en del utsagn mot seksuelle handlinger mellom mennesker og samme kjønn, så stemmer det, men det er veldig få. Slik at noe av det som jeg er opptatt av, er at homofile, lesbiske og transpersoner skal få trygghet på at alle ord i Bibelen om forholdet mellom Gud og menneske og forholdet mellom mennesker gjelder jo oss alle. Ja. Slik at det er ikke sånn at heterofile, de kan liksom bruke hele Bibelen som snakker til dem, mens homofile, lesbiske og transpersoner, vi kan bare bruke de fordømmende ordene. Og derfor er det viktig å sette opp skapelsen av mennesket i Guds bilde. Og jeg vil gjerne si litt grann om det ordet som er mest brukt som forbud, og det er jo i Romerbrevet, kapittel 1, om dette med om det begjæret som vender seg i gal retning. For sammenhengen dette står i, det er jo hvordan Paulus peker på at mange har feilet på skapelsen. Han sier at det som ligger klart for dem om skaperen, det kan man jo se i naturen. Men så har folk vendt seg vekk fra troen på skaperen og begynt å tilbe det skapte. Og der bruker han eksempler fra gresk og fra egyptisk religion, hvor man for eksempel hadde dyrebilder som bilder på Gud. Så er han da opptatt av at det som skjer når man vender seg bort fra troen på Gud, det er at det menneskelige fellesskap ødelegges. Da blir det fullt av svik, bedrag, lønnaktighet, drap. Da faller på en måte samfunnet fra hverandre. Og så gir han da noen eksempler på hva blir det da når samfunnet faller fra hverandre og folk har vendt seg bort fra Gud. Og da er han typisk jøde. Da bruker han eksempler som jøder brukte om hvor ille grekerne, hedningene, var. Og det eksempelet er da nettopp dette med da vender de seg vekk fra de riktige kjønnsrollene med sex mellom menn og kvinner, og det blir altså sex mellom menn og sex mellom kvinner. Og det er et eksempel på hvordan samfunnet har forfalt fordi de har vendt seg bort fra Gud. Og da er det altså at jeg skjønner det der. Paulus var jøde, og han var vokst opp med den type eksempler. Det er sånn som, skal vi si, jeg tror det er foreldregenerasjonen vår, det er ikke vår generasjon som vokste opp med det. Fyll, kortspill og dans, det var alt det som var forferdelig i samfunnet. Det var synd. Du har sånne stereotype forestillinger om hvordan, hva skjer hvis lydigheten mot Gud forsvinner, da blir det fyll, dans og drikk og kortspill. Ja. Ja. Mm. Ja. Så, og også strikking. Ja. Så slik at det er helt forståelig at Paulus brukte den type stereotype forestillinger om hva var noe ille med det greske samfunnet i motsetning til oss som var jøder. Men å tro at dette har noe med
kristne mennesker i dag å gjøre, som ikke er opptatt av at samfunnet skal falle sammen i selvopptatthet og selvdyrkelse, men som altså vil være mennesker som vil leve ansvarlig, som vil oppfylle formålet med skapelsen og forsøke å lage en best mulig verden og ta ansvar for sitt liv og for andres liv og vise nestekjærlighet. Altså, for å si det slik, det ikke troverdig når de bruker Bibelen på den måten. Det simpelt hen ikke troverdig, og jeg tror at det det som både mesteparten av det norske folk og mesteparten av de norske kristne har oppdaget, at dette skremselsbildet, det simpelt hen ikke sant. Nei. Og det jo bare å se på forhold, og så prøve å sette det inn i den sammenhengen. Forhold som du kjenner til i dag, og prøve å sette det inn i den sammenhengen som Paulus beskriver der. Så ser du, det ikke det han beskriver i det hele tatt. Det er ikke likeverdig forhold han snakker om på noe vis. Åh, dette var en veldig nyttig prat. Tusen takk. Nå går jo vi mot avslutning her. Er det noen ting du tenker helt til slutt at dette må du legge til? Dette skulle jeg ønske at vi fikk tatt med også. Nei, jeg tror bare at jeg vil si at efter du har lest Bibelen hele livet, så tror jeg at jeg vil si at Gud vil oss vel. Ja. Altså, han har skapt oss til å ha liv med mening, med ansvar, med forpliktelser, med fellesskap, med kjærlighet. Det det som Guds vilje med livet. Og han har skapt oss i fellesskap hvor dette med at å leve som neste for hverandre er helt avgjørende, det som er målet og meningen. Det var i en av påsketekstene om fotvaskingen, hvor Jesus vasker disiplenes føtter, og hvor han etterpå sier, ser dere hva jeg har gjort med dere, det skal dere gjøre for hverandre. Og dette at mennesker rundt oss, som vi lever med, er ikke tilfeldige, men vi er hverandres hverandre. Ja. Vi er der for de andre. Det tror jeg er en sånn god observering. Det er som Halvdis Moen Vesaas sa i diktet Tungtids tale, det heter ikke jeg noe lenger, heretter heter det vi. Mm. Og siden vi har hatt denne samtalen i koronatiden, så tror jeg at dette med at vi lever i fellesskap med hverandre, og at vi heter vi, det er på en måte oppfyllelsen av Guds vilje med menneskelivet. Ja. Med det sier vi tusen takk til Halvor Moxnes. Jeg håper virkelig at vi kan få lov til å sende deg spørsmål sånn av og til, når det er ting vi er usikre på eller står fast ved. Men dette har vært fire prater som jeg opplever veldig gode og oppklarende. Og du gir oss trygghet til å fortsette både med Skeivt Kristen Nettverk og til å jobbe for mer nestekjærlighet og mer omsorg i våre liv og vårt samfunn. Så tusen takk skal du ha. Og en riktig god dag.